hyggelig. Det så kjekt å være tilbake her igjen. Jeg var her en gang for noen år siden, og jeg gledet meg faktisk sånn til å komme. Av og til er man veldig nervøs før man skal snakke, men her bare gleder man seg. Jeg skal snakke, altså titlen «Å be med Maria» Rosenkransen, en bønneskole for livet i Kristus. Jeg skal prøve å slette det inn for dere. Jeg kommer til å basere meg på egentlig tre bøker, og jeg vil vise dere dem med en gang, fordi at jeg har laget en liten sånn lapp med sånne henvisninger, så der trenger jeg ikke å skrive ned ting hvis dere jobber noe. Det ene er Maria i Bibelen og i vårt liv, Wilfrid Stinesen. Og disse bøkene har de også noe da i bokhandelen der borte. Den er et must hvis noen vil gå videre med dette temaet i sitt liv. Den er nydelig. Så har jeg i år fått en veldig fin ny bok som jeg har gledet meg veldig over. Og det er denne her. Det er Til vår frus pris heter den. Det er en ny bok som er kommet. Det er ikoner som er skrevet av nonnene i Tromsø. Og så er det tekster skrevet av Monsignor Olsen som går gjennom alle Maria-feiringene i kirken. Den er nydelig. Og ikke minst så kan man, når vi skal nå snakke om Marias kjærlighet, får masse sånn kjærlighet gjennom å se på disse ikonene. Og så har vi da den lille bønneboken som kirken vår har, som er nyttig for den som, det var denne her, det. Er det den? Ja. For den som ønsker å be på egen hånd og lære seg dette og lese litt mer om det. Her er også bibelhenvisningen, og det er litt viktig for mennesker som ikke var med Maria, at disse bønnene som katolikkene ber, de er forankret i Bibelen. Det er to mysterier i denne rosenkransen vår, som er altså Marias opptakelse i himmelen og Marias kroning i himmelen, som er veldig fremmed kanskje for folk med protestantisk bakgrunn. Og da må jeg bare si, og jeg sier det allerede nå, ikke mist muligheten til rosenkransen og det den bønnen har å gi dere, bare fordi at dere ikke skjønner disse to dogmene eller klarer å ta dem til dere. Det vi skal øve oss på, det er å gjøre som Maria, gjemme det vi ikke forstår i våre hjerter. Da er vi ferdig med bøkene. Nå kan vi begynne. Det er utrolig fantastisk å få lov å komme her 9. oktober, som bare 2 dager siden feiret vi festen for vår frue av Rosenkransen. Det er også en veldig spesiell måned for oss katolikker nå, fordi at det er misjonsmåneden, og vi er alle ekstra åpne og ekstra mottagelige for hva vi, hver enkelt en av oss, kan gjøre denne måneden. For ofte så blir vi jo sittende igjen med hva skal jeg gjøre, hvordan skal jeg begynne å snakke om Gud til gaten eller... Men jeg skal komme med et forslag, om dere skjønner sikkert hva det er. Så har vi, og dette sitatet har jeg hatt med meg siden du ringte, tror jeg, og ba meg komme. Det var et sitat som jeg fant ved pinsetider, som vår biskop har skrevet i denne invitasjonen til Rosenkransmålen, nei, til misjonsmålen. Og han skriver, helt siste sitatet i dette brevet, og vi fikk lest opp i vår menighet i hvert fall, søndag, ikke forrige søndag, men søndagen før der. Og han skriver, i de fleste av våre menigheter er det vanlig å be Rosenkransen i oktober måned. Jeg oppfordrer derfor menigheten til å ha kirkens misjon som intensjon denne måneden. Misjonsrosenkransen er en god tradisjon og kan berike menighetens bønn. Måtte salige Maria Guds mor og evangeliseringens stjerne bo i forbund for oss og vise vei til nye misjonsmarker. Så det er i utgangspunktet det som er min impuls nå til å stå her i dag. Det er å oppfordre til å be Rosenkransen denne måneden, og dere som ikke har vært den før, til å lære den og be den. Å be Rosenkransen, det er dypest sett å kontemplere Kristi ansikt. Og det er den første, på en måte, steget i kirkens misjon. Den fører til evangelisering automatisk, hvis man er trofast mot det. Og det er faktisk vår kristne plikt. Det er en oppgave, men det er en stor glede, og det er en stor gave vi har fått som kristne. Å se på Kristi ansikt. Jeg kommer også nylig fra et seminar i Bergen, som vi har hatt om menighetens fremtid. Et stort seminar. Der fikk jeg være på gruppe med mennesker som lever i diaspora. Virkelig. De bor gjerne i Sogn og Fjordane, eller i Hordaland utenfor Bergen.
De har gjerne 1,5 time til 2 timer å kjøre til kirken. De får gjerne messe 1 gang i måneden. De er veldig fortvilet. Og alt dette seminaret dreier seg om er jo at vi mennesker ønsker fellesskap, og vi ønsker trosfellesskap. Og disse fellesskapene, de bygger vår tro, de kommer fra vår tro, og de bygger vår tro. Og til alle som sitter der ute og lengter etter messen, så vil jeg si, dere kan gjøre som Maria. Dere kan lengte. Hun ba Jesus i 9 måneder under hjertet sitt og lengtet og lengtet. Det er en veldig sterk bønn å lengte. Og hvis dere som bor rundt omkring kan samle dere i små rosenkransgrupper og be sammen, så er det utrolig vakkert og veldig sterk bønn. Og man trenger ikke engang be på samme språk, for rosenkransen, nå kom vi nettopp fra menigheten i Bergen, hvor vi var rosenkransen på, begynte på tigrini, svarte på norsk, videre på spansk, svarte på norsk, den kan brukes på alle språk sammen. Så det var bare en liten oppfordring til de av dere som ikke sitter her i dag, men som sitter kanskje og hører på langt vekke, og som er lei seg, trist for at de ikke får sakramentene. Sånn som, og så oppfordrer jeg dere som bor så nært til å være veldig takknemlige for at vi faktisk har kirken så nært, og så mye tilbud av messer. Så litt grann før vi begynner enda mer. Vi begynner hele tiden. Jeg skal bare si litt om hvordan jeg har tenkt å legge det opp, sånn at dere vet hvor vi er i løpet hele tiden. Jeg har fem punkter. Det ene er at vi skal se litt på selve bønnen. Jeg vet det sitter mange her i dag. Jeg skal ikke bruke kjempe mye tid på det, for det sitter også en del som kan. Og jeg tenker, jeg kan ikke forklare dere hvordan dere ber denne bønnen, den må dere be. Og nå forstår jeg at vi har rosenkransbønnen foran hver eneste masse. Ja. Så dere har en ypperlig anledning. Beste måten å lære den på, bare be den. Det var sånn jeg lærte den. Jeg dumpet inn hos mor Teresa søsterne for nøyaktig 17 år siden. Rosenkransdagen, altså 17 år og 2 dager siden, og landet midt oppi rosenkransen på alle språk. Jeg lærte den på engelsk, jeg lærte den på norsk, jeg kan bare på de to språkene, men jeg hørte den på mange den dagen. Be den sammen med hverandre. Det er punkt 1. Punkt 2, så skal jeg snakke litt om et spørsmål som vi gjerne hører. Hvorfor skal man ha en sånn repeterende, strukturert bønn? Jeg synes det var masse ord, det er plagsomt, sier folk. 3. Hvorfor skal vi be med Maria? Vi kan jo be rett til Gud. Ja, kan vi. Jeg skal forklare hvorfor vi kan be med, skal be, eller ha en stor nytte av å be med Maria. Vi må ikke, men jeg skal forklare hvorfor. Og så sier mange at ja, men det der er jo litt sånn der bønn på siden av kirken, sånn litt sånn som damene gjør av og til og sånn. Nå setter jeg på spissen, men så skal jeg si litt om hvor nært kirkens hjerte det er da. Og til slutt så skal jeg si noe, jeg kommer med et spørsmål som jeg ikke har hørt noen spørre meg om før. Men hva kan komme til å skje hvis vi ber denne bønnen? Og så håper jeg at tiden skal la meg få gjøre alt det. Jeg elsker at jeg kan få vise denne her, det er det gøyeste jeg gjør. Jeg viser den til konfirmanten at jeg ser her, sier jeg. Og så, dette er jo da en rosenkrans. Den består av et kors. Der ber man trosbekjennelsen. Man holder på korset, ber den apostoliske trosbekjennelsen. Så er det alle de perlene som er for seg selv, med et sånt stort mellom og mellom, det er Fader vår perler. Og alle de andre perlene er Hilde Maria perler. Så man begynner rosenkransen med trosbekjennelse, Fader vår, tre Hilde Maria og Fader vår. Og så kommer man til mysteriene. Nå tror jeg legger den vekk. Det er 10 Hilde Maria perler, og det kalles for en dekade. Det som er greien her, at man må lære seg alle disse ordene. Fader vår kan vi jo, og så er det den Hilde Maria bønnen, den lærer vi ganske fort. Og da er det ordene, da er vi ferdig med ordene, sant? Og da er det at vi må lære oss meditasjonene. Og for hver dekade så er det en meditasjon over Kristi liv. Og vi kan jo begynne for eksempel med det som heter gledesmysterier. Som er da noe som går da i 5 dekader.
Og det Jesu barndom og oppvekst, sånn som Lukas forteller det. Og så mediterer man først over englene som kom til Maria, så og Maria som kommer til Elisabeth, så Jesu fødsel, så at hun bærer han opp til tempelet, og det siste at han blir gjenfunnet i tempelet når de er på festreise. Så disse mysteriene, det er et sett mysterier, så har du lysets mysterier som er Jesu liv, og så er det smertens mysterier som er hele påskesekvensen, sant, med korsfestelse, og så er det herlighetens mysterier, omstandelsen, pinsene, himmelfart. Og akkurat der på disse herlighetens mysterier, så er det det at vi har de to meditasjoner over Marias opptagelse i himmelen, og Marias kroning i himmelen. Og da har du på en måte hele settet av mysterier. Dette tar litt tid for å komme inn i, og jeg kan ærlig innrømme at jeg synes denne bønnen var forferdelig anstrengende når jeg skulle begynne å lære med den. Jeg synes egentlig at den var nesten litt masete, kanskje. Og jeg synes egentlig at jeg hadde mest lyst til å være stille, og jeg synes jeg ville sitte sånn andektig i kirken. Men jeg lærte å be den bønnen, og jeg tenker at i begynnelsen av alle nye ting, og det gjelder all bønn, og det er dypt i karmelitiske spiritualiteten, det er hardt arbeid i begynnelsen. Kjempehardt. Og Teresa Avila sier at sånn skal det være. Hardt i begynnelsen. Da må vi dra liksom bøttene inn og vanne blomstene sånn. Og senere så vil det gå mer og mer og mer. Og til slutt så vil Gud vanne. Så man må gi denne her første harde arbeidet. Det må man gjøre, og man må gjennomføre det liksom. Så da er det... Hvorfor strukturert bønn? Hvorfor en bønnekrans? Vi kan jo be når vi har lyst eller føler det bra. Eller... Og nå kommer jeg til det vanskelige punktet her, fordi at nå, mens jeg satt og forberedte dette foredraget, så sendte jeg hele greia til en god venn av meg, som skulle få lov å si hva han mente. Og da hadde jeg lest ganske mange sånne encykliker, og jeg er veldig inspirert av Pavianus Pølen og andre. Og så sier han, Anne, du har alt for mange pavesitater. Du har jo sitert. Sløp sitatene. Og fortell heller om når du våkner opp om natten full av angst og ber rosenkransen. Og vet du hva? Så tenkte jeg at nei, det gjør jeg ikke. Fortell ikke om når jeg våkner opp om natten full av angst. Ingen vil høre om det. Men så fortsatte han. Og han sa, det personlige, særlig at vi kommer til kort og kan være angstfylte, tror jeg er fint for folk å høre, sa han, som har vært lege i alle de år, og som kanskje vet at det er andre enn meg som våkner opp om natten, eller som har bekymringer for noen, eller for seg selv, eller for sin egen helse, ekteskap, økonomi. Så jeg har faktisk tenkt å ta dere med på en litt liten tur, en natt, ikke noe i mitt liv, men tidligere i mitt liv, når man har tenåringer og unge voksne hjemme i huset, som er utenom lørdagen. Ja. Mor har allerede tilbudt seg å hente, så det er liksom sagt. Og så ringer man gjerne, og så hører han om han skal komme og hente, så får man beskjed om at nei, vi kommer med helt greit hjem på egen hånd. Ja, og så prøver vi å finne ut når de kommer hjem, men det vet de jo aldri. Og så legger man seg, og så våkner man og bader i svette med et rykk, fordi at nå er noe helt galt, og så ser du på klokken, ja, det er alt for mye. Og så står du opp, og så går du inn, og så ser du på den døren, som fremdeles er åpen. Det er ingen der inne, det er ingen sko i gangen, det er ingen matlukt på kjøkkenet. Han er ikke hjemme. Da begynner panikken for alvor. Da har man ingen å snakke med, for er det noen som sover i huset, så lar man de helst sove. Og det er ingen ute man kan ringe til. Man er faktisk fullstendig alene. Man prøver seg med en sms, man prøver med å ringe, en null respons. Det er alltid en forklaring. Det er sånn, det var ikke batteri, det var mye musikk, det var sånn. Og det ender jo som regel er godt, sant? Men mor kan i hvert fall ikke sove. Og jeg vet ikke hvor mange netter jeg har sittet oppe og bedt rosenkransen. Det eneste man kan gjøre når man er så redd, og jeg må si virkelig redd, panikkredd, det er å sette seg ned nede i rosenkransen, og da er det faktisk sånn at det er godt å ha noe å holde på. Virkelig.
Av og til så klarer man ikke, jeg husker jo aldri trosbekjennelsen når det sånn, da liksom tenker jeg at ja, ja, Gud kan vel det. Fader vår kan jeg, den kan jeg alltid, Helle Maria kan jeg alltid. Så går jeg videre, og så skal jeg miste, og da tar jeg selvfølgelig alltid Jesu angst, ikke ser man den, sant? Begynner med den. Ja. Og takk Gud for Jesu angst, ikke ser man det. Hvor mange ganger har ikke den reddet min angst? Altså, da er du der. Og du vet at det var ordentlig angst han hadde, det var ikke noe sånn tulle angst. Og så ber du gjerne en dekade, du ber en dekade til. Tredje dekade pleier ting å roe seg. Dette har jeg fått mange ganger. Tredje dekade begynner ting å roe seg. Da begynner jeg å tenke at det sitter jo sikkert noen andre foreldre ute denne natten, og er like redd som meg. Så begynner jeg å be for de, og tenker at, åh, tenk hvor heldig jeg er som kan be. Og så begynner takknemligheten å komme. Og når denne er ferdig bedt, så er det nesten alltid, ikke alltid, men som regel, så kan jeg føle på en stor takknemlighet. Jeg kan føle på at jeg har gjort noe for kanskje noen andre også. Dette var en bønn som var helt ekte. Men det var en bønn som jeg ba når jeg ikke kunne be. Og vi har mange, jeg har også vært på firmannsrommet, nyoperert på et sykehus med noen forferdelige smerter. Denne bønnen, den kan du be hvor som helst, når som helst, når du ikke kan be. Og helt vanlig liv med sånne mørke og tørke, og du er ikke så inspirert og sånn. Denne bønnen ber du selv om du ikke er inspirert. Du ber den uansett, for du ber den. Og det er noe du gjør. Så, ja, det var hvorfor ha en bønnekrans. Jeg var bare fornøyd med han som sa at jeg skulle snakke om angsten i natten. Sånn, det kan vi puste ut. Skal vi se. Hvorfor er det så viktig å be med Maria? Vi kan jo be direkte. Ja, vi kan be direkte, og vi kan be direkte med en krans. Jeg har bedt Kristuskransen, den er veldig, veldig fin. Jeg var den lenge, men jeg endte opp med Rosenkransen. Fordi at jeg skjønte hvor viktig Maria er. Og nå skal jeg få lov å komme med noen par Johannes Paulen andre sitater. Men dere kan lese selv fullkomment i hans encyklika som heter Rosario Maria Virgine. Men jeg leser tre sitater har jeg tillatt meg selv. Maria levde med sine øyne festet på Kristus. Hun holdt ham fra han var nyfødt. Hun har sett ham. Hun har elsket ham. Først, hun var det første menneske, hun og Josef, som elsket Jesus, som så på han. Blant menneskene, som han sier, er det ingen som kjenner Kristus bedre enn Maria. Ingen kan lede oss inn i en dyp kjennskap til hans mysterier på en bedre måte enn hans mor. Det er veldig viktig. Og så sier han, Maria legger hele tiden frem sin sønns mysterier for de troende. Med det ønsker at kontemplasjon over disse mysteriene vil utløse hele deres frelsende kraft. Dette er veldig viktig. Maria er troens port. Det er hun som sier ja. Det er hun som føder Jesus Kristus inn i verden. Maria viser oss hvem vi skal være. Hun er et menneske som fullkomment føder Kristus ut i verden. Vi er også mennesker, også vi skal bringe Kristus ut i verden. Og ta hennes eksempel er den tryggeste og beste måten, sånn som jeg kan se det, på å bringe Kristus ut i verden. Men det fortsetter at ja. Det fortsetter at ja fra oss. Hun er et fullkomment bilde på det mennesket skapt i Guds bilde. Vi er, unnskyld at jeg sier det, nå bruker jeg meg selv, i beste fall skisser. I beste fall skisser på det bildet. Men vi har altså Maria, som hele tiden kan vise oss hva et fullkomment bilde er, og vi kan lære av henne. På en måte så går vi da Marias skole, når vi ber sammen med Maria. Hun er også et forbilde, for hun lærer oss noe om hvordan et menneske må være for å kunne være en god for at troen skal vokse i oss. Det å kunne gjemme og grunne på ting. Ikke forkaste ting bare for at min store hjerne ikke kan skjønne det. Nei. Det er faktisk
Det är många ting som kan öppna sig efter hvert. Det vet jag i alla fall. Det med rosenkransen kan öppna sig. Och hun har någon dyder. Stillhet, ydmykhet, övergivelse, tillit. Och den är troen som går på går. Men det som jag syns är det vackraste av det hela, det är att Maria, när vi ber med henne, så blir vi dragit in i ett fällskap som är så uendeligt vackert. Och det är den heliga familjen. Ber vi med Maria så är vi del i den heliga familjen. Och hon vill uppdra oss och vi vill bli uppdratt av Jesus, slik Maria blev uppdratt av Jesus. Så hon säger ja till något som hon inte anar någonting om. Och så är hon hans mor, älskar han som en mor. Och så säger plötsligt Jesus kvinna. Och så kallar han den för kvinna och inte mamma eller någonting. Hon blir uppdratt hela vägen, helt in i mysterierna, under korset. I uppståndelsen i pinsen. Så att vi snackar om uppdragelse. Vi snackar om och vad vi kan lära om inkarnationen genom Maria. Jag tror att jag kan försöka förklara ting här. Men be om att få lära något av Maria om dessa stora tingene. Och det som jag tänker att vi kan lära allra mest av Maria, det är ju den längseln mot Kristus. Alla i hvert fall hvis man har vært mor og barna et tenåring eller har flyttet hjemmefra, så vet du jo hvordan du lengter etter dine barn hele tiden. Du vil jo egentlig være med dem, og du slipper dem fordi at de skal ut i verden, så det er jo helt greit. Men tenk på den lengselen etter Jesus som Maria kan lære oss. Og det er den vi må lære av henne. Den er veldig stor. Og vi snakker nå ikke på et normalt sånn skoleplan. Vi snakker jo på et stadig dypere åndelig plan. Vi snakker vel kanskje helt inn på, i mystikkens verden når vi snakker på denne måten. Og her går jo hver og en sin vei og på sin måte. Men, og så er det det med Maria at hun er så menneskelig, sant? Hun engster seg for Jesus, hun får vite allerede om verden opp til tempelet at gjennom hennes sjel skal det gå et sverd. Og hun lurer hele tiden sikkert på når det sverdet skal komme. Hun mister han som 12-åring. Hun er så gjenkjennelig. Og det kan hjelpe meg til å være fullt menneske når jeg ber. Ja, vi er mennesker. Bønnen vår foregår ikke opp i en sånn sfære. Og kroppene våre er med. Psyken våre er med. Alt er med. Og det er så fint med rosenkransen, for da er kroppen helt med å holde på rosenkransen, sant? Så den er veldig fysisk. Og så er det det som jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men denne morskjærligheten som Maria gir sin sønn, det er jo en menneskelig morskjærlighet. Og jeg tror at utrolig mye av det som vi blir skuffet over i livet, og det som gjør oss sint og lei oss, og det som ødelegger mange fellesskap, det er jo at veldig mange av oss lengter etter den morskjærligheten. Vi har nok opplevd den, kanskje når vi var veldig små, og så ble vi oppdraget, og alt ble sånn oppdragelse, sant? Og jeg tror at det at vi har mistet taket i den, mange av oss, kan kanskje føre til at vi blir veldig sårbare. Men med Maria så får vi tre inn i denne morskjærligheten. Hun kan minne oss på den som vi kanskje har i vår egen liv, og som vi kanskje kan minnes plutselig, åh ja, virkelig, det var en tid hvor, før alt maset, sant? Hvor det virkelig, jeg følte på den kjærligheten. Da blir vi også helbredet på et psykologisk plan, og Gud har gitt oss alle disse planene. Altså, han har jo gitt oss våre følelser og vår psyke også. Så vi skal ikke ta det helt og si at det ikke betyr noe, nei. Vi helbredes innover. Og jeg tror at denne dype morskjærligheten er en åpen sluse mot Guds for Guds barmhjertige kjærlighet. Nå snakker jeg, det kan sikkert andre se på det fra andre sider, men nå snakker vi om det fra denne siden. Vi ser.
Så jeg tenker at hvis vi tillater oss å være medlem av den hellige familie, så vil vår liv, følelser og gleder og sorger inkorporeres i dette her. Og vi vil i større og større grad kunne si, det skjer meg som du har sagt, eller la din vilje skje, slik Jesus på en måte repeterer det i Getsemane. Broder Wilfrid, og nå nærmer vi oss, ja, jeg kommer litt inn på kirken her, for Broder Wilfrid, han sier at det var Maria som oppdro Jesus under Josef. Og Jesus sa, jeg er mild og ydmyk av hjerte. Det var også hun som ble mor til Johannes og kanskje oppdro han. Han var jo kjent som Tordensønnen, men han blir altså den som blir kjærlighetens apostel. Det ligger noe dypt inni dette her. Og alt dreier seg om vekst og bevegelse. Ja. Så jeg tenker, å bli kjent med Maria kan også da være å gjenfinne denne morskjærligheten og helbrede oss. Og hun elsket jo så stort at hun var villig til å avstå samværet med Jesus under korset. Hun tillot ham å fullføre frelsesverket for alle. Ja, det er en dyp kjærlighet, en veldig dyp kjærlighet. Så se dypt på Maria. Hun er full av nåde, tom på seg selv. Og hun skal lære oss å be. Hun har jo lært oss å be, og det står jo i Bibelen, for hvordan ber Maria? Hun ber i Kana til Jesus, og hun sier bare, de har ikke mer vin. Åh, tenk å be så enkelt. Og Jesus er litt sånn, nei, det er ikke min time nå, liksom, sant? Men nei, hun bare sier det, og så får hun det akkurat som hun vil. Og mer til. Hun lærer oss også å se. Ja. Og så får jeg lov å komme litt til paven igjen. Det er så gøy. Jeg vet, jeg er veldig glad i Fabianus Paul den andre. Det er vel ingen hemmelighet det. Og jeg har lest om igjen nå denne Rosarium Virginis Maria. Jeg har ikke det latin, så derfor har jeg rettet på meg. Men så har jeg også lest den encyklikeren som kom før, som heter Novo Milieno Innuente, som han skrev akkurat på årtusenskiftet. Og nå blir det strengt forenklet, og det er ingen teolog som snakker, men det jeg ser i det som Pave Johannes gjør akkurat rundt årtusenskiftet, det setter rosenkransen inn, rett inn i hjertet på kirken. Han begynner med å meditere over Jesu ansikt frem mot årtusenskiftet. Så kommer han med denne Novo Milieno Innuente, eller hva det nå heter, og så sier han at kirken må gjenoppdage bønnens kunst. Hans blikk på Jesus forteller han at vi gjør ikke dette nok. Vi må lære å be igjen. Og så sier han, det er ikke pastorale programmer som skal lede kirken videre i dette nye årtusen, men det evangelium som vokser frem i tilbedelse, glede og ærefrykt for Herren Jesus Kristus. Det sier han. Og han sier individuell hellighet. Alle vi som sitter i dette rommet, er i dette rommet, er kalt til å bli hellige. Ja, helgener. Men kanskje ikke akkurat sånn som alle er kirkens helgener, men jeg liker også å si det ordet, for det skremmer oss litt i gang, og det skal vi. Vi skal skremme oss litt i gang nå i denne evangeliseringsmannen, sånn at vi virkelig skjønner at dette er alvor. Dette er ikke en sånn kosegreie. Dette er vårt kall. Hellighet. Og så sier han, hvordan skal vi få det til da? Hvem skal lære oss å be? Maria. Og da er det han kommer med denne encyklikaen om rosenkransen. Men det slutter ikke der. Fordi at han kommer med en encyklika året etter. Han har kommet med den. Og den dreier seg om eukaristien. Og det er så vakkert, for der er det altså at Maria leder oss inn til det sanne blikket, til den sanne gleden, til den sanne at vi skjønner hvor vakker denne gaven er, og hvor stor den er. Og Teresa av Avila sier at hun trenger ikke å forestille seg Jesus
i historisk tid. Bare gå til Eukaristien, der han. Han helt konkret til stede. Sånn at denne rosenkransen ikke en bønn som noen damer ber mens de går til bussen, eller som jeg ber når jeg sykler hjem, eller som jeg ber sånn og sånn om natten. Nei, dette en bønn som leder oss rett inn i kirkens kjerne hjerte. Rett inn i sakramentene. Og Broder Wilfrid i den boken som jeg har nevnt, han sier for eksempel at Peter representerer embetet, Maria enheten og kjærligheten, Peter kirkens ufeilbarlighet, Maria hennes herlighet, Peter er klippen, Maria er den som fødte Jesus. Det utfyller hverandre. Og jeg tenker at kirken og kirkens embete er det søylene, så er i hvert fall vi byggesteinene som skal fylle ut dette her, og kjærligheten som skal foregå midt inni. Og det er så vakkert. Og da snakker vi ikke om mann og kvinne og konkurranse, om at jeg skal både være mann og kvinne og klare meg selv. Nei, vi snakker om et stort, vakkert samspill. Og det er det jeg føler at denne kirken har lært meg, ved at de har mannlige prester. Det er at jeg er en kvinne, og vi har Maria, sant? Men presten også har Maria. Veldig viktig. Men at ting dreier seg om å ikke være seg selv nok. Hvis kvinner ikke kan være prester, og ikke kan være fedre, så kan de ta imot, og vice versa. Og det er jo det vakreste jeg vet om Maria, den Maria-formigheten som vi har i kirken. At vi får lov til å ikke skulle være alt vi ikke er. Nei, vi kan få lov til å være det vi er, og så kan de andre få være det de er, og så kan vi være dette sammen. Ja, så det var litt sånn, kanskje litt for politisk, men... Noen eksempler fra hverdagen. For det, vi går i messen om søndagen, når vi blir sendt ut av messen, og så skal vi gå ut og gjøre dette verket vårt. Og så kommer vi rett utenfor døren, og så begynner vi å irritere oss over han som parkerte, så at det ikke kommer ut med bilen. Jeg synes det alltid skjer rett utenfor døren. Ja. Da hadde det gått med en rosenkrans, ja. Ja. Men sånn rent konkret, så er rosenkransen på en måte en forlengelse frem til neste søndag eller neste messe, hvor vi kan faktisk trekke meditasjonen over Jesus Kristus inn i våre hverdager. Vi kan be den med barn, vi trenger ikke å be hele, vi kan be en dekade. Våre barn, vi bestemte oss på et tidspunkt for å be, det var det tidspunktet hvor de syntes det var veldig gøy med stearinlys og røkelse og sånn, så vi slo over lysene, og så var vi bare en dekade. Det gikk veldig fort, i hvert fall når de ledet, for de gjorde det veldig fort. Men altså, poenget er, vi kan flette den inn i våre travle hverdager. Jeg for eksempel, hvis det ikke får tid å be den veldig andaktig, så kan jeg be den mens jeg går hjem. Jeg har fått en veldig god teknikk. Jeg bor i Bergen forresten. Og der har vi bakker. Jeg vet ikke om dere vet hva bakker er, men vi har brattebakker. Og det går veldig fort ned til jobb. Da er det sånn, kvarter. Og så er det hjem igjen, da er det sånn 1,5 timer. Nei, ja, ikke så lenge. Og så har jeg en grusom bakke helt på slutten. Men jeg har fått en teknikk. Jeg får lov å stå mens jeg ber Fader vår, og så må jeg gå og meditere og be tidlig Maria. Og så får jeg lov å stå mens jeg ber Fader vår, og til slutt så kommer man faktisk igjen. Nå har jeg kjøpt elsykkel, så det hele greien er bare gått i vasken. Så er det til det veldig viktige. Hva kan komme til å skje om vi ber denne bønnen? Vi ser jo som regel med våre menneskelige øyne, men når vi vender oss mot Jesu ansikt, så kan det foregå et stort og underfullt bytte. Og vi snakker igjen om ting som vi ikke kan forklare rasjonelt. Men tåler vi å se på Jesu vansirede ansikt på korset, så sier det oss noe om at vi tåler å være de som har forårsaket dette, og vi tåler å være den synderen som kommer og har et vansiret ansikt av denne synden. For det var jo på korset han tok på seg vår synd.
Og her skjer det et sånt bytte. Og der er liksom ikke ord for det da, men Johannes av Korset har beskrevet det veldig vakkert. Han sier til at når vi møter Guds blikk, så fører det til fire gode virkninger i sjelen. Nemlig at det renser, at det forskjønner, beriker og opplyser. Liksom solen med sine stråler ikke bare tørker og varmer ting, men også gjør dem vakre og lysende. Og så skriver han videre at når vi blir så vakre som dette her, så øker Guds kjærlighet til oss. Og når sjelen er tiltalende i Guds øyne, så drives han til å skjenke den mer nåde, fordi han er så tilfreds for å få bo i den på en god måte. Så dette er bare win-win, altså. Virkelig. Og hvilket blikk kan vi få ved å be Rosenkransen? For det vil jo gjøre noe med oss. Den vil faktisk forvandle oss. Og jeg tenker, altså Jesus sa på et tidspunkt at sabbaten var til for mennesker, og ikke for Gud. Det samme kan man si med bønnen. Det blir å sette litt på spissen, for jeg tror Gud er glad når vi ber og vil ha noe med han å gjøre. Men bønnen er i hovedsak for oss. Den skal gjøre noe med oss. Det er ikke vi som kommer til Gud og forteller ham hva han skal gjøre. Nei, helt motsatt. Det er han som vil være med oss, og vi som vil være med han. Og han skal forvandle oss. Det er det han skal. Så hvis vi har det elskende, spørrende blikket som Maria hadde når hun tok imot sin sønn, og hadde han gjennom alle disse årene i Nazaret, så kan vi også komme til å få lov til å vokse i troen, sånn som Maria gjorde det. Vi kan øve oss på å gi fra oss denne her trangen til å kunne ting og eie ting og være den som vet og være den som et eller annet. Vi kan øve oss på å ikke forstå. Det er en kjempeøvelse, for jeg tror at hele vår oppvekst så skal vi bli voksne og sånn som kan ting. Og det er veldig provoserende å måtte ikke kunne ting og ikke forstå. Eller gi opp alle planene sine fordi man blir hindret. Jeg har blitt hindret ganske mange ganger, men jeg øver meg veldig på det da. Også da øvelse i Guds, altså i tillit til Guds barmhjertige forsyn. Rett og slett. Ja, jeg er i Guds hender. Det gikk ikke akkurat sånn som jeg ville, men kanskje Gud har noe annet han skal vise meg. Og så forbereder Rosenkransen oss på det ekstraordinære. Jeg begynte med denne natten, og angst. Vi kan gå enda lenger. Vi kan gå tilbake. Vi kan gå rett under korset sammen med Maria. Og hun står der. Hun lærer oss å lide. Og disse karmenmystikerne som jeg er veldig glad i, Therese av Lisieux, Lille Therese av Lisieux, Elisabeth av Treenigheten, alle sammen, de er jo med Maria under korset. De blir selv utsatt for helt umenneskelige lidelser, fysisk og åndelig og psykisk. Men de kan tåle det fordi at de er med Maria under korset. Og Elisabeth av Treenigheten sier, Maria lærer meg å lide. Og så tenker jeg at Jesus hadde også Maria under korset. Også når han mister kontakten med sin far i himmelen. Så er hun der, menneske Maria, Guds mor Maria. Og hun kan være, hun vil, det er ikke noe annet hun vil enn å være hos oss når vi mister Gud i vår natt. Det er mange som mister følelsen av at Gud eksisterer i sin natt. Der er Maria faktisk. Så vil jeg bare komme med to eksempler fra sånn bønnegruppesituasjon som vi har hatt. Det var en god del år siden, så var flere av oss var arbeidsledige og en som jobbet på Haukeland sykehus. Og av en eller annen grunn så begynte vi med en bønnegruppe, en Rosenkransgruppe, på Haukeland sykehus i lunsjtiden til den ene damen som jobbet der. Første gang vi var i den bønnen, så var den andre damen, jeg kaller henne Grete. Hun var der og forteller at broren er forferdelig syk, og vi går inn og ber. Ettertid så får vi vite at broren har tatt farvel med sin kone, katolsk kone, men ikke han var katolikk. Men legen skulle gjøre siste forsøk, de åpner han. Akkurat mens vi ber, det er veldig spesielt, akkurat mens vi ber så åpner de han. De gjør aldri dette for det var en svær betennelse, det var liksom, men det var siste vei. Ja, han overlever. Hva skjer? Blir han frisk? Tja,
Han gjennomgår masse transplantasjoner, fryktelig syk, for å si det sånn. Men han får 10 år til å leve. Han får et barn. Og han dør selvfølgelig av den opprinnelige lidelsen. Men på de 10 årene så har han, rett før han dør, fått troen. Han dør med kirkens sakramenter. Hans kone får en katolsk begravelse over denne mannen sin. Og jeg kan ikke si noe annet enn at det sier noe både om Maria og om Marias arbeid og om Jesu arbeid. Det sier noe om at hun vil sørge for at vi får denne gode tiden på jorden så vi kan få ta imot Jesus og komme inn i kirken. Det gjør Maria for oss. Og enda mer spesielt er det at en annen av disse kvinnene som var med i denne bønnegruppen, hun hadde vært i Oslo her med sin forferdelig syke mann, kreftsyk. Hun hadde tilhørt et Rosenkrantz-fellesskap på dette sykehuset. Jeg vet ikke hvilket sykehus, og kanskje sitter noen her som har vært med henne i dette fellesskapet. Det er mange år siden. Hun sa det var det som holdt henne oppe når de ba for mannen hennes. Denne mannen fikk også noen år til av sitt liv. Og akkurat samme historien gjentar seg. Han blir syk igjen av den opprinnelige lidelsen. Og dør. Men før han dør, får han motta kirkens alle sakramenter, og hun får en katolsk begravelse for sin mann. Og jeg kan ikke få sagt hvor gripende disse to historiene har vært i mitt liv. For det sier noe om all denne sorgen som vi har i livene våre. Vi har sikkert alle sammen sorg over noe vi mister eller har mistet. Og så denne store evigheten og Guds kjærlighet som bare ønsker å dra oss til seg. Nå sier jeg ikke at ikke de skal komme inn til den kjærligheten om de ikke har mottatt kirkens sakramenter, men det er utenfor det jeg kan snakke om. Men for meg som katolikk er disse to historiene veldig, veldig sterke. Og jeg kan pøse på med historier, jeg skal ikke gjøre det. Men da får vi på en måte påskeblikket. Vi får Marias påskeblikk. Og vi kan risikere, om vi går denne veien videre, å få det store pinseblikket som hun også får. Så troen åpner seg for oss på en helt annen måte. Vi tror vi kan troen, for vi har lest katekismen. Nei, vi kan overhovedet ikke troen. Ja, vi kan aldri troen, men vi kan stadig åpnes mer og mer for troen. Og som konklusjon vil jeg jo si at rosenkransen, den er en sånn vakker hjernevasking, hvis jeg skal bruke et sånt forslitt ord. Ja, for jeg tror at når jeg ser tilbake på mitt liv, så tror jeg at jeg kan se at det har vært en slags, i hvert fall en utvikling i forhold til hvordan man synes man har det når ting skjer. Hvordan dette med takknemlighet, dette med å øve tillit. Jeg skal ikke si at jeg har det på plass, overhovedet ikke. Men jeg skal si at jeg har et sted å øve det, og jeg har noe å se mot. Så, det er jo da denne fantastiske bønnen som vi kan be når vi ikke kan be. Og jeg tenker på, tenk hvor lenge Maria levde i dette mørket. Hun levde jo stort sett i det mørket, og så får hun denne mørke lørdagen. Og det er derfor Maria på lørdag i klostrene er jo så viktig, sant? For der var Jesus, det var helt mørkt. Men Maria fikk den lørdagen liksom i kirken. Så hun bærer oss i all vår mørke og tvil og sånn. Det kan hun alt om. Kan alt om det. Og Jesus kan det også. Så det er ikke det at ikke han kan bære oss der. Det er jo det han til som til syvende sist gjør det. Men hun bærer oss mot han. Jeg tenker også at det er veldig mange mennesker som har fått lov å dø med rosenkransen i hånden. Det sier noe om hvor viktig denne bønnen. Jeg fikk nettopp en telefon fra noen som hadde mistet sin far. Og de var ikke troende sånn som han hadde vært. De lurte på hvordan han skulle legges i kisten og sånne type ting. Og så sa datteren, men har du en rosenkrans? Og så sa jeg, hvis jeg var katolikk, hvis det var meg de skulle begrave, så ville jeg bli veldig takknemlig hvis de begravet meg med rosenkransen i hånden. Det tror jeg at jeg ville bli takknemlig for.
jeg kan ikke si hva han ville, men han var veldig glad i Rosenkransen. Jeg vet ikke hva det har gjort med. Men denne bønnen, jeg har vært ganske lunken i perioder. Jeg har vært av og til, jeg har sånn og sånn. Og som sagt synes at den var litt maset i perioder. Etter at jeg var i Fatima og skjønte at det er mange som ber denne bønnen for fred i verden, så begynte jeg å tenke, kan du ikke sette av disse? Jeg synes jo allerede at jeg er ulekammel litt. Jeg gjør veldig mye. Jeg har et veldig tett program. Men kan du ikke sette av denne halve timen, eller disse 25 minutter, eller 20 minutter, for fred i verden? Og da begynte jeg å virkelig, nå prøver jeg å be det hver dag, hvis ikke det skjer noe ekstraordinært. Nettopp for fred i verden. For hun er alltid klar til å lede oss til fred og glede. Og den freden kommer jo først om mange i våre hjerter, og så kommer den i vår fellesskap, og så sprer den seg som en sånn ild. Så da er det ikke en privat sak eller en privat noe som helst. Hvis jeg har fred i hjertet, så kan jeg spre den til mange mennesker, og så kan de spre det videre. Og så blir det et vakkert ting. Sånn, og det er den fysiske nesten måten det virker på. Og så virker det åndelig, og det har ikke vi peiling på. Men vi vet noe, fordi at det lærte jeg i forgårs. I 1571 så sto det en katolsk flåte med skip, primært fra Spania, i Lepanto mot en voldsom tyrkisk invasjon av Europa. Og den gangen så var det, skal vi se, nå må jeg jo lese etter dette, en hellig pave Pius den 5. Som oppfordret til rosenkransbønn for å verne kristenheten. Ja, man gikk i prosesjon i gatene mens slaget ble utkjempet. Og kristenheten vant. Da ble denne Rosenkrans-dagen innført i kirken. Det ble forsterket i 1716, og det var en seier over tyrkene igjen i 1716 ved Petro Varadin, jeg vet ikke hvor det er her, noen som vet det, i Ungarn nå. Ja, i Ungarn. Og da ble denne Rosenkrans-dagen innført i hele kirken. Sånn at, og vi vet jo også fra Polen med den svarte Madonna, hvordan denne bønnen, når vi tar Maria med oss, gjør noe med verden. Og jeg tenker, jeg tok fly over her og begynte å lese Norwegian sitt magasin, og jeg ser at de har 9 sider om hekseri og hvordan man skal komme til USA og få oppleve den helbredende kraften av hekseri. Da tenker jeg at vår verden er angrepet akkurat på samme måte, vår kristne verden, akkurat på samme måte, eller ikke akkurat på samme måte, for det er en helt annen måte selvfølgelig, men like fullt angrepet. Jeg tror at vi må bare si til oss selv at hei, jeg vil være med på det laget som heier på kristenheten. Og hvordan gjør jeg det? Jo, jeg ber rosekransen. Om jeg liker det eller ikke, så skal vi se at vi liker det til slutt, tror jeg. Så det var vel egentlig det jeg hadde å si, men jeg har lyst til å lese denne fine bønnen som vi fikk fra pastoralavdelingen. Forrige, jeg tror forrige søndag, eller søndag, for der har vi fornyet dopsløftet våre. Den har jeg skrevet av og lagt på et ark til dere, så dere kan ta etterpå. Hellige Jomfru Maria, mennesker og folkeslags mor, du som kjenner deres lidelser og håp, omfavn med din kjærlighet som mor og Herrens tjenerinne denne vår menneskelige verden, som vi betror og tilegner deg. Maria, kirkens mor, lys for Guds folk på troens, håpets og kjærlighetens vei. Bruk din forbønnskraft, sa de jomfru, og utbe og form mange tjenere for evangeliet. Måtte de nå alle steder bringe frelsens gaver og bygge og styrke din sønns kirke. Takk.